så vi kommet til å falda brott. Og å falda brott bant fram til landaven. Det ikke hokus pokus vi tog. Så vi tar etter 225 A. Her stender 6. Falda vi 1,3. Og det som man gjør til at man faldar oppi A, altså falda teljaren 6 ganger 1 til 6 tringer. Og så sier man, hvordan ofte ganger 3 oppi 6? Det gjør det hverfor. Så her har vi et oekta brott, og det oekta brott skal gjøres til et blandet tal, og jeg har funnet et helt tal. Stikje B, her kommer også litt B, men det akkurat lykka. 5, 4, 3, 4. Så vi falda det hele tallet vi teljerne, 5, 4, 3. Det blir 15. Og så har vi 4. Så sier vi hvordan ofte gang 4 oppi 15. Det gjør det 3 og 3 lever av. Så dette utslitt. Og i stikje 222, her har vi et blandat tal som skal faldas. Altså vi har et helt tal som skal faldas ved en blandat tal. Og det som så akkurat lykka. Så vi sier 5 ganger 3 og et halvt. Det som man gjør her er at man sier at blandet til hele talet skal faldas ved til hele talen og til blandet talen. 3 for 5 eller 5 for 3. Det blir til 15. Så vi har 15 heil. Og så etter det skulle vi taka talet som vi falda ved og falda det ved brotten. Altså 5 for et halvt. Og 5 for et halvt, det blir til 5 halv. Så her har vi et helt tal og et oekta brott. Så vi tar et oekta brott og gjør det til blandet tal. Hvordan ofte ganger 2 oppi 5, det gjør det 2 og de 2 legger vi det 15. 15 pluss 2 til 16. Og så lever 1 halvt av. Dette utslitt.